Henger hun sikkert sånn i taket eller noe? Og så krabber hun uten hår. Ja, der var hun. Ligger hun der nede? Jeg ser hår. Så der er hun. Nei, det var tøy. Hun er der. Her er en plass. Jeg vet ikke. Hun er i øynene. Ser hun? Ser du hun noen plass? Der er hun. Hun er på tur. Hun er der. Hun er der. Helt inn med kanten der borte. Der er borte med kanten. Øynene nesten helt igjen. Ok, nei, faen, da gikk hun igjen. Du sier jeg er to fingrene dine. Fint kommer området. Der er hun. Der var video. Det er råd. Nei, slutt det. Kom og se. Jeg ser hun. Jeg ser det, jeg må ut. Nå ser du på lyset! Fett at det er ut. Satan!